Sparebankstiftelsen gitt 40 millioner kroner til skoler I Viken for at vi skal kunne ha prosjektet Røre rundt omkring på skoler over hele fylket. Det en helt fantastisk gave som gjør at vi får både på plass prosjekter som handler om ernæring, skolemat, fysisk aktivitet, det at ungene våre skal trives og leve sunne liv også på skolen, så vi veldig, veldig glad for den enormt store gaven vi har fått.